Pirka haleløs. Alle andre fra der hun kommer fra har hale. Men halen hennes vel bare borte fordi hun ble angrepet av en ulveflokk da hun var barn? Eller? Nå nærmer det seg tiden for rite. Alle 15-åringer skal vise fram evnene sine. Hirka gruer seg, for kan hun egentlig bestå det? Odins barn er en kjempespennende fantasybok, tydelig inspirert av norrøn mytologi, og satt i en fantasyverden som du blir skikkelig betatt av.